Her er brynene mine uten noe som helst produkt i dem, så vi skal ta og fikse de litt. Jeg liker veldig godt å starte med det høyeste punktet på brynet, som jeg veldig enkelt finner frem til hvor det skal være, ved å legge en helt rett kost, for eksempel fra nesvingen, gjennom pupillen og da gjennom brynet. Dette er en veldig fin huskeregel som det er greit å ta i hvert fall utgangspunkt i. Produktet jeg bruker i dag er Make & Mecca sin Perfect Brow Pomade, og jeg bruker i fargen Dark. Så gjør jeg samme måleteknikk ved å legge kosten fra nesvingen og forbi ytterkanten av øyet. Og da finner jeg den mest flatterende lengden på brynene for mitt ansikt, sånn cirka. Da tar jeg rett og slett å jobbe produktet nedover fra det høyeste punktet i brynet ut til halen, og forlenger den litt. Så da tar jeg det resterende produktet som er igjen på kosten, og jobber i halen på brynet. Jobber den litt frem og tilbake for at produktet skal feste seg på huden, også under hårene. Det er selvfølgelig bare å dyppe kosten sin tilbake i produktet når som helst, og også jobbe med kosten på andre enden for å blende underveis. Med lite produkt på kosten så jobber jeg meg mot fremste del av brynet, og jobber kosten i dyttende oppoverbevegelser for å lage en veldig myk start. Etter det jeg har gjort så liker jeg å sette på plass med et brynspudder. I dag så bruker jeg Make & Mecca All-in-One Eyebrow Palette. Jeg dypper kosten min i pudret og setter rett og slett bare over der jeg har lagt pomaden. Så bruker jeg Make & Mecca sin Maximum Brows Brow Thickening Gel i fargen Medium, som inneholder fibre som fester seg til hårene, som både gir farge og mer fylde til brynet. Om man føler for det, så inneholder også All-in-One Eyebrow Palette en concealer som man kan forme rundt brynet med, og en highlighter. Så det er min brynsrutine med Make & Mecca. Bryn rammer virkelig inn øynene og er en veldig viktig del i ansiktet. Og det finnes jo så mange fine produkter å velge blant, om du går inn med bryngelé for en veldig naturlig look, om du bruker pomade som er mer pigmentert og kanskje litt mer dramatisk, selv om det fint går an å få en mer soft look med de også. Om du bruker litt pudder alene, så vil det gi en veldig soft og fin look til brynet. De har også ulike penner flytende på felttipp og sånne pensler, mer klassiske, som veldig enkelt tar og skaper illusjonen av flere hår i brynet, og som er veldig enkelt å bygge opp også, fra et mer naturlig resultat til et mer dramatisk. Jeg må også bare si at jeg elsker denne tosidige kosten med skråkost på ene siden og spoolie på den andre. Perfekte brynskosten, både til pomade og pudder. Jeg håper dere likte denne videoen her. Ha det bra!